Ja, vi kan takka gode for til at Guds folk djever til tørv som imsastane, og så løsner helt å være, og så løsner ferdig å være fram etter av nøye Guds. At vi hjelper her som avstender. Og i nøyene nå som leker an i Ukraina, og i alle grannalandene her om her som falskene kommer, nøyersfalskene, det godt at rette en hjelpende hånd til skulle vi gjøre. Så har vi valgt et evne her i morgen som et evne som troppåere går vanlige ikke ferdig holdt vi, så vi tenker miskjeligast. Evne å gjøre. Det markfalde evne, og jeg skal komme inn på det speklige nå i saløtene, om dette at gjøre, som omøtelig nei og fikk for en einstakken av å komme. Det en grunnleggende pastor av okra godstyrkan at vi gjør fra okkom, det som vi har. Og det som vi først og fremst kunne gjøre fra okkom, hva det? Det evangeliet. Det den glede bådskapen. Det det aller første. Jeg lærte til som et første, sier Paulus, vi grønt menn, at Kristus døye, at Kristus var gjerne, at han røs opp, at han var satt og hette glede i bådskapen, så vidt han var bedre alle menneskene, alle som frelst, og jeg hattar å bære ut til andre, og det en avtømende kjelta som et heva å bære ut til mennesker en glede bådskapen, om at Jesus ikke å frelsa, han ønsker tid den første, og den fremste bådskapen som vi øye å bære bøyere, og djeva øren mennesker, djeva dem lot og part ut som vid øye, frelsene og Jesus Kristus. Så gjerne kommer det til andre ting. Det andelige først, så gjerne det som hever vi åkner og pening og annet å gjøre. Vi skal vi nøye Guds røyne at her kan jeg fram om dette her, hva skriften lærer om dette vi at gjøre. Hver blir vi tar vi to som å gjøre? Jeg skal lese 8 skriftsted ur 17. Korinthbrev kapittel 8. Og legge deg om dette her året i Gjeima, kjære tid. Kjære viner, kjære brøver og systre. Kapittel 8 og 17. Timotheusbrev og kapittel 9 som Birgit leser om just om dette evne at djeva. Men ta i Paulus skal grunddjeva fire, kvui og Jesu falskene skulle djeva. Hver skal han grunda det vi? Skal han grunda det vi at hit og jeg 2 bilar selja ein? Eller det og jeg 2 hus selja anna? Eller det og jeg 2 båtar selja annan? Eller det og jeg 2 sommarhus sel anna? Nei. Hver grundar Paulus evne a djeve utfra? Jeg leser. 17. Korinthbrev kapittel 8 vers 9. Tid kjenner jo nøye Herre okkara Jesu Kristus, at han fyrir tykkara skuld gjørdes fatakur, ta jeg med rykur, fire tid vi, og legge nu merke til, fire tid vi fatakt hansara skuld å være ryk. Ja, men det ikke det ryk av det han kan skjeva? Det skuld så være.
Jesus var ryker. God var ryker i himmelen. Han åtte en son, og han gav han. Ikke pastor av han. Han gav sin egna son, og som skriva stendur, Kristus skriva, at han gav seg sjálvan. Og det det største som en menneske kan gjøre til at gjeva seg sjálv. Vi sutjer seg grøypande hendingene fra korset. Vi sutjer til at menn fylgja konens søgnen til jabreddersøyna og sier farvel. Tar må være etter. Grøypande hendingar, det sier sunne konen og sunne bøtten og farvel. Du tar slaver etter og verja land. Og auiva, jeg var langt og fløyre av dem, givet sitt liv. For landet, for kona og for bøtten. Som det elskar, som det strujas fire med Jesus. Han gav sitt liv fyrir okkon og godlige, fyrir futjendarsøyner, fyrir de som ikke elskar av han, kom han av hattene og nyer her og gav sitt liv fyrir te og fyrir meg av han karløy. En botløse karløy. Offra i seg sjálvan. Og vi kunne ikke gjøre mer enn offra okken sjálv fyrir øyna sak. Det han som vil heva okkara liv, det han som vil heva okkara evner, det okkara møvleikar, og hvem det kommet, hvor giv vi okkom det? Alt fra honom og til hans herre. Alt som vi har. Til kjenna jo nai herre okkara Jesus at han fyrir tykkara skuld, fyrir okkara skuld som sitter her, og ein og kvann som høyre røstar, ha gjørtist han fatakar. Folk kunne sia, ja, men, altså, jeg er ikke meg. Si mer, kvært åtte Kristus. Han åtte ikke til som han kunne hedla høttersen og næsten skriva. Revar av håler. Fuglar himmelsens av røyer. Men menneskesåndren hever ikke til som han kan hedla høttersen. Han åtte en kyrkjel som han gikk ui. Sikkert noe enda som han åtte av klæven hesar folk. Og ta han kom til krossen, ble vi sin kyrkjel skratter av honom. Og ikke plagg etter. Han gav alt for det og for meg. Bibelen tar seg om å djeva, ja. Og det var to som tudgjent. Og mennesker kunne tjekkast om tudgjent, skal det ikke være tudgjent, skal det djeva av alle lønene, av brutto, eller at det skatterene for en av, eller og så gjør. Det var hvor ønstakker sjálfur avkjæra. Det var jeg avkjæra. Jeg fikk ut. Spurningen ikke at han har hatt om vi gjør 20 eller 20%. Spurningen hva de har etter. Abraham, da han fjør og strøy for Lot, så var det ikke fengse, så det Sodoma, og var tidsen helt norr mot Damaskus, ta våpna han 400 vans. Fyrir bjarga bror son og sønnen, og han fjør. Og fikk fæter ut, og alt ble bjarga.
Og da han bare ved så ut iverafter, så lei han løgene om Salem, som i Jerusalem. Og her i Salem, her kom kongeren ut ved møte hånd. Og vi leser om dette i kapittel 14 i første Mosebok. Her er det første fer vi leser om tudgjent. Det var ikke loven som kom i tudgjent. Det var ikke lovar på og avsetting. Nei, det spratt ur en hjärsta. Og hva er det tid? Det er en som har sagt at det er alt som Herren vil hava. Herren vil hava for det første hjärsta. Og det er satt. For det neste hjärsta. Og for det tredje hjärsta. Hetta og Guds verk er ein hjertasek. Ta han og Abraham kom atter etter å ha vunnet sier av Ketur Laomer, og kongen i stod sammen ved honom, ta for kongen i Sodoma ut og imøte honom til Shabedal, til Kongadal. Og Melkisedek, kongen i Salem, prester tja god i Naksta, kom vi brei og vøyne, og signa han vi hesen åren, signa vi veri Abraham og god i Naksta som øyer himmel og gjør, lova var veri god i Naksta som gav ter fudgjendar tøynar i hendur. Og Abraham let han få tudgjent. Her blir det tudgjent. Det er ikke lov. Det er under en hjärsta som brente fyr god og som gikk Guds løyer. Kongen er sånn å si, nu vi Abraham, let meg få falske og hev to, og hev to gass, godt tilpå. Godt tilpå. Let meg få falske hev to gass, men Abraham sverre kongen og sånn, til Herren god in haksta, som øyer himmel og gjør, litte i håndmøyne og vittne, ikke så mykje som en tra eller en skaureim, tætje av ødlund hui og tutt tu skalt ikke sia, jeg have gjort Abraham rykam. Hette er veldig lesnav. Hette er høvelesnav. Han er tilbøy. Men han tok ikke her. Han hei en god i himmelen som hei just han røyka. Og for lærdom. Skriva stender i Rombraun 15. Skriva er alltid avre skriva. Er jo skriva okkom til lærdom. Som hinner søkt og kommet til. Alltid skriva okkom til lærdom. Og så leser de tudgjent uttjøkken Mosebøkene Levi 18 stendet her at her skulle ikke hava landsluter i middelen Øysasfolk. Her skulle ikke øya nægge av gjør. Og hva så? Jo, Øysasfolk hinar attenar skulle leta tudgjent til Levi attena som var presta atten sålasnær tjenastan og i tempelen ikke datt ned i fire. Herren ville heva til at folk skulle teka seg av
til fink og landet, til jøriska landet og ognene. Men levi atten, prestaten og prestane skulle ikke hugsa så å si, til verslige at han hatt, men de skulle hava tjenestene hender. Og hinner kunne teka seg av at gjør det så at han kunne leva. Og til grunn til samme det. Til grunn til just akkurat det samme og det til okken som utgjørende tjenest i det. Og til alle troper. Da jeg for som troper fra samkomne her i 1942, var det ingen samkommen som skriver i mærnekene segel om at du skal få 20.000 kroner i løn om mannen. Ingen person gjør det, ingen samkommen, og det skal være så. Tror vi ikke så Abraham opp etter vi tar god i himmelen, så skal ordne hatt der og gjøgne Guds folk. Så la seg det være en meiregla i berøra samkommende til jeg kan minnast og ikke okkom og jeg vet ikke om det er annet om også brøtt her og så videre men jeg mer og okkom som fører ut og ut høyene ikke brøtt. Vi er ikke oppe etter til det som okkom tar her til dagen og veien. Og vi kunne røyse til Ebenezer og sige, hertil hever Herren hjalt okkom. Og en til skal ikke si at jeg har gjort med røyka, sier Abraham. En veldig mer regla. Nei, det er godt, selv så skal jeg sitte for. Tog jeg for sted, og jeg vil så gjerne sagt, så nek mer, men minnes lukker ting. Minnes dette her. Hva er det her og et etter? Det må være tanspurninger. Og etter seg. Det var to som tutsjet. I gamle sement. Det var det som du har gjort, og Malakias tog seg med det her. Hvor er så illa statskjade, kan si Malakias. Han sier til hui at hit hava rant, til det var rant fra gode. Nå, her var vi rant god. Ja, til det var rant god. Til det var ikke givet tøtjen. Tøy alt dette kommer ned til. Hva er god? Hva er god i mer? Har vi ikke mot lov til Jesus? Jo. Har vi ikke mine åkner til Jesus? Hva er han? Hvis han øyer med, så øyer han mine åkner, så øyer han alt. Og så kan jeg fære i lomman og takke han. Kreditt heftig, da hva den er opp og fram. Hva øyer han til øysene? Alt. Alt. Da han er alt, så er han alt. Så er det spørninger for at jeg har etter meg selv om det jeg har tatt den her. Han tåser, og i 4 Timotheus brev nokså alvorsår til mun. Ja, sier han, Paulus, ser man vi nøgt seg med i Guds øttens store vinninger. Vi har jo ønsk haft vi okken inn i heimen. Og det er åpenbart at vi heldur ønsk kommer her vi okken ut her.
Hva skal det så være? Nei, ta vi ta føyeklei. Skulle vi halda vi nå mye. Og så tåser han om andre ting nye etter. Og i 1922, da jeg var staden i Danmark, Birgit Weber rundt utbyggingen i Danmark, da kommer jeg hen til en bøgling. Og jeg hadde meg så avhåverst der jeg for å omsette ham. I 1932, han ble givet ut, han ble givet ut i 1932, og det var min gode vinner, Ottmar Marstein og jeg som gav han ut. Hvor vera en tryggvand? Han utselder, at jeg også må finne han utvatter. Hvor skriver han? Jo, det stender jo hvor skriver han. Da jeg tøtte, han visste ikke hvor med han var. Men 17 fikk jeg vite, vi kjøk noen andre slån, hvor som med han var. Robert A. Laidlaw. Og jeg får tenke fram for tikk og nå, når jeg som er her Robert Laidlaw, jeg var festet ble. Han var med og fødder i Skottlandet, foreldrene, og han flott og nye til New Zealands. Og her gjør det han en mykvande med. Han tog seg i samkomnen og arbeidet i virket. Og jeg leser nå ut som Anders Lån skriver i Toa, og som jeg eisende har i bøkene, andagsbøkene som dagsens år. Som ble ungur bystes for hon, altså Robert A. Laidlaw, som ble ungur drongur bystes for hon og tøtningen av at djeva hadde han fastan part av inntøkesøyne. Så vi som inntøken vaks, økte han parten som han gav herren om. Og så kommer det. Han sier sjølvor. Han sier sjølvor, så løys fra. Kanskje jeg kan få løyve å si fra min egen røntgen vi vil gjøre det hesson. Jeg har en gamla bok som jeg vil skrive etter i, sier han. 1. februar 1904, holdt 19. år gammal, lort det nå, 20 kroner om vikna, løn. Jeg har sett meg fire, og hatt det takk her og tid. Jeg sette seg fire, takk avkjærer. Fullføre avkjærer. Oppe kjøkken løyve, inntil Herren kommer. Det tar minnast. Den gamla bok som jeg skrivet i 1. februar 1904, holdt 19. år gammel, 20 kroner og vikna, løn. Jeg har sett meg fire djeva herren om 20. parten. 12. februar 1906, en peningur forvalda hjärsta munnen, djevi vi nøye Guds hetta lyfte at jeg skal djeva 20% av öllum I vinne opp til så og så nekv. Og så det sett et tale av sagt hans. Signar Herre med vi så og så nekvån, opp til det som han også sier. Så vil jeg djeva, lust det nå, 20% av öllum I vinne. Og så sier han at signar Herre med vi så og så nekvån, vil jeg djeva
25% av öllum vinne. Og så skriver han, Herren hjelper meg å halda hetta lyfte fyrir Kristi skuld, lusta nu, som gav alt fire med. Hatt var grunden. Grunden fyrir grunnbrann. Nei, herrens, han var fatakur av ryggen, han gav alt. 17. stendur å lesa. September 1920, 25 år gammal. Her vi gjort av å brøyta tølene om man fyrir og byrje nu å leta norsk nu. Heltina. Takk og lov, takk og lov. Hvor? Det var tog at Herren vaks om han ser inntrykk sånn at han kunne livet av heltene. Ja, set Herren fyrst, spyr Herren fyrst. Og så stendte som gammal mever, han ble 6 år, hvis jeg minns rett. Som gammal mever kom til hesen sammen Robert Aleidl og sier, nu er færen til 60 årene, han ble 6 år. Innskje bæra fram til vittnesbord at det andalige samfellet og tøymelige vidskiften hever Herren signa med 100-falt. Og hever nægefullt lite mer oppi hender av futjar husar halt. Lengt ut tomt her. Nærkrande drømte ta jeg som akjønner at jeg var dronker byrja jeg ikke var gode fastan part av lønmøyne. Så sier han hvor lær han å kjenne El Elyon, Herran god in haksta, og det var det som Abraham gjør. Ognar man himmels og gjerrar, som nægefullt hever teker imot okkom av det tøymelige, som han fyrst hever givet. Han har givet okkom alt. Det at jeg kan standa her, kan standa oppratter. Du vil lesa, du vil hugsa, du vil skriva. Hva det fra? Det fra Gode. Alt fra honom. Og det som jeg kan gjøre, det så lyd. Men tog det som det Emel, så sier han har først givet okkur kvalver iver og løyv okkur av sygelet antall rydgjødømme. Og så sier han, Emelet her alvarslig til ikke å boja til å fjusre gjeva 15 og 20%, men byrja i det vi tutsjont Abraham, sier Robert Leidlow. Det ikke Sven Galott som sier det. I alle ikke omgåneka. Men les og framtøyene Greg var fram av Jesu goddomlige og asette tutsjont, sier han. Vid øye at minnes til, at hals løyv, halsa, arbeidsevne og alt det øyvid øye fra honom. Amen. Tøy verir det alltid møyre spurninger om. Hvordan jeg vil halde atter av tøy som han hever givet okkom. Herren synger om. Dette lammer av hjertet å bære fram. Jeg hokser om. Takk for det som givet til Ukraina. Og alle steder rundt om. Det alt som vi skulle hokse om som samkommer. Hentan samkommen her, hon kostar at reka. Og vi skulle hokse om først og fremst om akkurat egna, men øyne under. Skal elska seg selv han, sier Jesus, at vi skal elska andre som vi elsker oss selv. Vi tar en anbyrd å gjøre ut av til, jo det har vi. Men vi tar øyne en anbyrd å gjøre her til oss selv, at vi kan ha ljus og varme, at vi kan ha hite, at vi kan ha bygningen gengande og så videre. Det er slått øyne også. Og alt det herrens vei som gonger fyrir seg ui fyrir. Og mine samverka menn som strøyast av ekten og imsastene rundt om ui fyrir og erastan.
Han som ikke husker først og fremst om sin egen sted skriver, han verre enn vantryggmande. Så det skriver. Okkar egne hus, til å øsne omsøka for okkar egne. Jeg vet, jeg ikke glemme at det er heldig. Men det er alt vi og i ødlene som råkte stykken. Herre signe det kunne ødle. Årsaker er det har vært så lenger, men vi var under det var større signe for det. Takk. Ja, nu tøyen færen, så vi får Sinjan og Sanchen er her. Folk skulle nå hjem til å hente bøtten, og så gjør til min møte. Min møte begynner klokken 12. Så vi Sinjan og Sanchen er nærførsønning. Takk for det.